så får vi håpe han er i nærheten og kommer på lukk. Her kommer geita inn for tredje gang, så vi venter tålmodig på at bukken skal vise seg. Bjørnar. Hæ? Det var moro. Jævlig moro. Takk skal du ha. Det gjorde du, absolutt. August, tredje posten, hatt inn to geiter og danna, og vi ikke ferdige enda, så dette lå jævlig bra.
Etter noen minutter med lokking kommer bukken smygende. Vi har litt dårlig kameravinkel, og bukken kommer midt imellom meg og Bjørnar. Grunnet doggående kikkerten ble dette noe uklart. Sto sånn og titta. Var ikke en furu der, men... Den datt. 10. august, andre boken. Vi I rute, vi. Så du den ikke, du, eller? Nei, han sto bak de der trærne der du skjøyte den. Jeg skulle bare vente den fram. Jeg var litt rask, ja, da. Jeg på ballen som vanlig. Han var ikke storekaren. Nei, jo. Ja. Jeg skal si Bjørnar. Liten skogsbok. Kom sånn snikende. Ja, kom jævlig stille og forsiktig ut på kanten her. Ja. Grann. Hvor sånn går noen dager. Børsa går ikke på. Ja, Bjørnar, nå må du fortelle hva som skjedde her. Vi sitter rolig, lokker I 10-12 minutter, og så ta oss videre derfra. Ja, kommer en bukk luskenes på høyresiden min, og så venter han fram en busk. Sitter ja, jævlig vridd I den vinkelen, og føler egentlig det greit drag på første, men det var ikke da. Klink bom, og den står I ro for...
får helt etta og banke på, jeg husker ikke, to eller tre til, og det klink bom før jeg... Nå finner vi den ikke igjen her, så da har vi ringt ettersøkshund, så den kommer, men ja, vi får krysse fingeren så at den ligger, for det var... Ja, Bjørnar, vi var inne på det I sted, og nå har vi jo gjort det vi kan I går og I dag. Ja. Og dere var jo leite etter dette dyret på morgenen I dag, eller formiddagen. Nå har vi vært ute I økt og lokket litt, og vi har gått en ny runde nedi der, men... Det ikke noe mer å gjøre av det. Kikkerten din var løs, og det ble... Det skjebnesvangert, det. Ja. Så, det var jævla kjedelig, men sånn har jeg jakt noen ganger, og... Forbi til det surre eple også. Se fremover. Det viktigste å gjøre det beste ut av det. Det der skjer. Så lenge man jakter, så vil ting skje. Enten det dårlig skudd, eller utstyr som svikter, eller... Men sånn det. De har jo fortsatt trua, selv om det litt... Ja, dyra har jo kommet på lokk, men de har kommet forsiktig. Ikke sånn som litt sånn... Når det bruker å være skikkelig trøkk, når de bare kommer som kule inn. Men som sagt, jakt jakt, og vi krommer ryggen og gleder oss. Jeg må si innrømme at jeg gleder meg litt å få slept noe hjemtunder snart. Ja, det blir godt, ja. Så... Men vi I gang.